Hei sånn, folkens. Dette her er litt spesielt. Petter har jo litt sviktende impulskontroll, det har jeg også, så vi har nå bråkjøpt en prosjektbåt, en sigarett, som vi skal da hente på Stenberg utenfor Hokksund. Og for å hente den, så trengte vi en henger. Heldigvis så har Carl og gutta nede på Svela, de fanget interessen for dette her, så de har vært hyggelige nok til å låne oss en henger. Nå er Petter bak og henter den, så kommer han kjørende her. Åja! Han tok den minste hengeren. Det ble en treaksle. Nå skulle jo han hatt med meg da. Så jeg får ingen, men han har dårlig tid, for han skal hente båt. Så stay tuned, folkens. Beste hengerne får du hos Svela. Du, Petter. Ja. Du skulle hente en liten henger. Ja. Ja, det holder til denne båten vår da. Ja, da er vi klare da. Ja, da er vi klare. Hyggelig at du kom tilbake og hentet meg også. Jævla gjøk. Nei, sånn. Da blir det tur. Følg med, folkens. Ja, da var det klart da. Klart og klart. nesten så klart. Ja, ja. Dette her tok jo litt jord, Petter, for vi fleipet jo om at vi skulle ha en El Diablo, vi. Ja, det ble ikke så langt unna. For etter denne episoden så begynte vi å prate litt om det, og så tok det et par skarpe dager, og så hadde du tatt jord. Jeg er ikke noe særlig impulsiv, for jeg fant en sånn annonse da, på sånn internett. Denne gangen var det ikke fin. Det er en merkelig grunn så var det på Marketplace. Det er mulig at båten lå på fin nå, for jeg hadde fikk litt høy puls når jeg så den båten. Og tenkte at en sånn sigarett, det må jo være helt riktig for skyst for oss gutta når vi skal ut og gjøre reportasjer. Absolutt. Så, nå har vi da brutt vår egne lille interne policy. Vi hadde på ikke gjøre noe før etter påske på grunn av koronaen, så da nå er det bare deg og meg da. Så vi drar og henter denne sigarett 28, som skal bli ny reportasjebåten. Og det blir moro. Det blir gøy. Så, og apropos ting vi ikke gjør, så lager jo vi heller ikke video, men akkurat det greiene her, det lager vi video av. Og sånn sett så er det jo allerede folk vi må takke, for det både Kynningsrud Nordic Cranes har jo stilt villig opp med kranbil til oss. Så han står vel omtrent nå og tripper og venter på Steinberg i Drammen allerede. Jeg spurte Petter om vi rekker dit på den kjøretiden vi har, og Petter sa at det rekker vi. Det kommer bli spennende. Nei, jeg tror det går bra. Vi kjører jo da også da en GMC Yukon, som er like aerodynamisk som en Moelven brakke. Og så har vi med oss en bitte liten Svela-henger som vi har fått lånet av Svela. Den er bare treakla. Det er den største båthengeren du får til påløpskule. Ja. For det er ikke lov å dra mer enn 3,5 tonn på kule i Norge uansett, selv om hengeren tror det er sikkert 5 tonn. Men du får ikke noe større båthenger i Norge. 3,5 tonn på kule, det er det du kan dra. Og den Yukon XL-en vi sitter i nå, den kan dra det. Så da er det bare å holde seg fast, folkens. Vi aner ikke hvordan dette går, eller hva vi har kjøpt. Har du sett båten live? Ja, det var litt mørkt og litt dårlig batteri i lommelykta, men i hvert fall, det var båt da. Det er sånn som alltid når du kjøper båt. Det var mørkt og du har ikke sett den ordentlig. Nei! Vi får sjekke når vi drar den på hengeren. Kanskje. Stay tuned! Ja, Petter, da var vi... Hvor er vi? Steinberg. Vi er jo da... Og Steinberg, det er jo steingrunn, og det er jo skjær, og det skal vi ikke på. Men vi er noen gang på Steinberg, og grunnen til at vi er på Steinberg, den har vi bak oss her. Tentle! Tentle, ja. Så dette her, det er nok en båt som Petter har kjøpt, uten at vi egentlig har sett hva det er. Nei, ja, første gang jeg ser vi dagslys. Ja. Fordel av det er jo på henger, ja, som vi har gjort. Ulempen er jo at det er feil henger. Ja, ja. Så, men alt i alt, så ser dette gøy ut. Ja da. Det står sånn sigarett 28, reklam for noen røykegreier. Ja, det er småpått, er det ikke det? Det er litt sånn småtteri som skal ha på plass her. Men vi er ganske sikre på at vi skal klare å lage morobåt av det her. Dette blir reportasjebåt i hvert fall. Så altså, nye reportasjebåten til Skjær i sjøen. Her på Steinberg får du vi snart i en marina nær deg. Her har vi da den stolte båtfader som skal da dra nye reportasjebåten til Skjær i sjøen ut av skaven. Det høres verre ut enn det her. Da var vi litt nærmere. Vi har fått Kynningsrud Nordic Cranes har kommet med kranbil for å hjelpe oss å løfte sigaretten.
Den står jo på en henger som ja, hva skal vi si etter Petters standard, så den fader ikke rosemalt engang. Så derfor så vi veldig glad for at vi kan få flyttet den båten over på den hengeren vi har fått lånet av Svela. For observange seere så har jeg valgt en t-skjorte med Miami på i dag. Og det jo dels basert på typen båt vi går for da. Det amerikansk powerboat vi har bak oss. Så nå skal Nordic Crane i gang med å løfte for oss. Og så det bare å reise hjemover til Østfold igjen. Stroppet så solblek at man hvite på ene siden. Det har ikke vært av og på hengeren siste uka den her. Absolutt ikke. Han sa han aldri hatt den på vannet. Han kjøpte den i 14. Det betyr at det har vært 6 år med hagebåt. Ja. Ja, ja. Det ikke alt du gir opp på første forsøk. Som Petter da sier bak meg her, så de stroppa, de relativt solbleka. Der har vi den. Tidligere eier sier at han har hatt båten da siden 2014. Han har aldri hatt den på vannet. Vi får se om han flytter da. Du, Petteren, hvordan synes du dette går nå? Jeg synes dette går overraskende bra. Det går fått motorlampe da, selvfølgelig. Jeg ble sikkert rett av muffens, men for å være litt grei med girkassa mi, så kjører jeg litt fornuftig. Så for første gang i år så er jeg snill med bilen min, for nå skal jeg ikke spare tid. Nå skal vi prøve ikke å kjøre sånn at mellomakslene ligger borte over veien her og sånn. Nå tar vi litt med ro, kjører i 80 med henger og det så fint at det. Det ikke ofte jeg kaller Petter trafikalt sympatisk, spesielt ikke mot sine egne biler, men i dag gjør det heldigvis et unntak. Vi får se, kanskje vi skjær i sjøen faktisk kommer oss helt dit vi skal. Det hadde jo vært hyggelig. Det hadde vært til en forandring ganske artig. Da skal vi si hva som skjedde en gang du var i studio hos meg og du skulle hjemover? Nei, det vil jeg ikke snakke om. Nei, for da måtte du ha hjelp av noen tidligere kolleger av meg i Redningsverket, måtte du ikke det? Jo, jo. Ja. Ja, det var en flatvang mot veien, det haster ikke, men jeg står midt i veien, så da kom det ganske fort da. Det hjelper å stå død midt i veien, men motorlampa lyser bare gult, så vi trøster oss med at dette går nok helt sikkert fint. Det informasjon, det ikke farlig. Nei. Gule lamper informasjon. Også en stor takk da til Kynningsrud Nordic Crane, som har hjulpet oss å løfte denne båten, det kommer det bilder av. Selvfølgelig så ble jo det også sånn som det pleier å være for oss i skjær i sjøen. På et av bildene så da bauen på båten motsatt vei av den veien hengeren sto, men det fiksa Kynningsrud for oss veldig greit. Prøv å legge på en båthenger feil vei, det blir dårlig butikk. Ja, og så har vi selvfølgelig verdens groveste båthenger bak her da. Treaksla Svelahenger, det passer greit. Det i orden, altså. Blir ikke stort verre enn det. Den så, greit å kjøre med. Kommer det oppdateringer? Petter, hvordan synes du det funker med hengeren? Den Svelahengeren, den helt sjukt grom og dram, altså treaksla henger, det er gromt. Nå har vi har 3490 kilo bak der, tenker jeg, men det dønn i orden, den bare henger etter her som en slips, så den helt udramatisk, så det kvalitetshenger, det ikke noe å lure på. Du ser ganske avslappet ut, jeg tenker litt på den der visa som dukket opp her om dagen med bakoverlente fyrer fra Exit. Du rimelig bakoverlende, og du og kompis. Ja, mangler vel alle penger til Exit, men jeg er i hvert fall like tilbakelent, så dette her dønn i orden, ja, ass. Tommel opp på Svela. Jep. Takk for hjelp av Karl Håkensson. Ja, hva skal jeg si? Da var dagen over. Det startet jo veldig bra. Vi hadde en superhenger, vi hadde kranbil i Steinberg og fikk løftet på, og alt var tipptopp. Så traff vi på noen ulykker, litt påsketrafikk, regnvær. Det regnet jo stort sett hele veien hjem. Det jo fordi at nå har vi da gått til anskaffelse av en reportasjebåt som ikke har kalesje.
Så derfor så er det vår feil muligens hvis sommeren 2021 blir litt våt. Det kommer trolig til å regne frem til vi selger den sigaretten. Det får vi se litt på. Og når vi kommer da til Skjeberg, hvor vi skulle ha dette greiene av, så kom vi jo såpass sent, så der var det jo vanskelig å få løftet av. For der var det jo ikke noen grambil. Og den skulle da av i motbakke selvfølgelig. Så da sto Petter og jeg i motbakke og holdt på å jukke i regnvær en god stund. Men vi fikk det til. Båten ligger nå trygt der han skal ligge, og vi skal strekke den opp litt. Og det ble jo da litt sånn typisk skjær i sjøen avslutning på det hele. Vi fikk noen utfordringer på slutten der, med typ, gjør vi noe? Men det gikk bra. Så da er det egentlig bare å følge med, folkens, så får vi se hvordan denne båten blir etter hvert. Så kos dere, og ha en god kveld. Jeg skal tørke foran peisen.